Oh my god. Ny dag, nye depresjoner, nytt helvete, nytt faenskap, ny motivasjon til å drepe seg selv. Det er egentlig det som skjer med dagene. Lik hvis du er enig, sub hvis du er enig, sub på meg, og jeg subber tilbake, jeg lover. Eller gjør jeg det? Jeg vet da faen jeg egentlig. Det finnes en ting som også gjør meg forbannet. Jeg sier det egentlig i starten av alle de her videoene. Jeg har ikke tatt introen enda da, så du vet egentlig ikke hva jeg skal. Selv om du kan lese titlen, nå er jeg jævlig dum, mange. Når større YouTuberer skriver til meg, eller kommenterer videoene, bare for at jeg skal føle meg mindre i denne verden. Denne personen jeg nevner i denne videoen i dag, er et stort eksempel på å trykke meg ned. Altså, jeg skal lese kommentarene dine med din dialekt for å gjøre det mer følsomt. Good video, sjø. Neste kommentar. Kul video, sjø. Nei, neste. Om du er den beste YouTuberen i verden, skulle ønske jeg kunne gi alle subsene mine til deg, sjø. Hei, mine beste venner. Velkommen tilbake til den mest beryktede serien på hele YouTube nå. Til dags bare i Arndal, for en eneste YouTuberen i Arndal, ok? I dag så skal vi kle av en person som er en mester på å trykke folk ned i samfunnet. Kristine Bremnes. Først vil jeg bare si til alle dere som liker Kristine Bremnes eller Molly Olsen, som alle subsa hun sa kommer fra. Nei, det tullet, det var ikke ment som en hate-kommentar, men du har sagt det selv, Kristine. Jeg skal ikke si at det tullet før etter videoen er ferdig. Eller nå. Hvis det sier noe frekt i løpet av denne videoen, så er det ikke ment som frekt ment, så hatere, fuck dere, ga til helvete. Men dere kan bare subbe på meg uansett, altså. You know, you know, you know. Get rich, get famous, good night, everybody. Nå må vi begynne her. Jeg har ingenting imot Kristine. Hun har masse swag. Hun er kul. Jeg har ingenting imot videoen hos. Jeg ser på dem hver eneste dag på repeat. Akkurat som jeg med alle de andre jeg klær av. Deprimerende høres det ut å si det nå. Men ta og sjekk ut videoene til Kristine. Kristine, ikke ta noe seriøst, for det, jeg mener jo ikke det her annet personlig enn at du er en jævla taper fra før av. La oss komme inn i det. I det jeg åpner kanalen her, så kan du se håndskriften hos. Hvis jeg ikke visste hva du hette og skulle lese det her. Knitine Bumnei. Kreitine Brønnei. Kanskje det er sånn dere sier det opp i Troms, eller hvor faen du er fra? Det må vi finne ut da. Infoen til Kristine Bremnes. Hello. Jeg er Kristine, og jeg er 18 hele år, selv om jeg ser ut som 12. Jeg gikk inn her for å faktisk finne ut av litt ting om det. Jeg hater meg selv, og elsker Johnny Boy. Tusen takk, Kristine Bremnes. Den beste tingen med kanalen din var akkurat det jeg inspiserte selv og tok inn. Thumbnailsa dine, ja. Veldig... Ok, nå skal jeg leke Kristine Bremnes her. Nå skal jeg legge en thumbnail. Ser du, jeg klarer å lage bedre thumbnails enn Kristine bare på de få sekundene jeg brukte. Nedover her går jeg og ser thumbnailene. Det ser ut som en barnehage på en plass. Se her. De går i ett med hverandre, men hvor faen er følelsene? Se på de to der. Jeg blir nesten påkjørt. I almost died, dude. Ingen vil se denne videoen her. Vet du hvorfor, Kristine? Gjett en gang. Hvis du hadde skrevet I died, dude, eller jeg ble påkjørt, da hadde alle sett den, jeg lover deg, for alle vil se deg dø eller bli påkjørt. Satan, jeg føler haterne kommer innover. Faen, jeg lukter der allerede. Så her har vi videoen med Amalie Olsen. Jeg kan vedde på, Kristine, at den videoen din med mest views, den er med Amalie Olsen. Amalie Olsen hadde jævlig kort hår der, da. Ok, det var faen ikke Amalie Olsen engang. Dette er kjæresten til Kristine. Hvis dere ikke er kjæreste i det jeg lager denne videoen, blir det jævlig kleint etterpå, men, you know, I live for kleinhet. Du har 33.169 subs. Jeg nærmer meg deg som et faen satan. Jeg har 7.756 subs. Det betyr at du er bare en tredjedel over meg, cirka litt mer, kanskje en fjerdedel, jeg vet da, faen, en og en halv fjerdedel. Jeg driter i det, men sjekk ut disse kanalene. Ine Undheim, Amalie Olsen og Gine Tausen. Hvor faen er mitt navn der, jeg sier det hver gang. Og du er jævlig copycat av meg. Se her.
Du har grått akkurat der. Jeg har grått akkurat her på akkurat samme lengde. Og jeg vedder på at jeg kunne tatt en linjal og målt avstand fra der til der. Og det hadde vært akkurat lik sånn der. Du ser når det bytter veldig fort. Akkurat. Ak-u-faen meg ratt! Jævlig sur når det ser sånn. Du har 73 000 views på den der. Det er ganske mye mer enn det man fortjener. Se her. På den thumbnailen, det ser ut som bind du har der, og det er litt mensen på. Veldig ekkelt å vise mensenbind på skjerm. Her viser du frem litt sånn BH-saker. Bare for at folk skal inn og si, vi ser hun tar på seg bæhåren sin. Det er derfor du har 53 000 på den. Og den her hvor du sier du er naken foran en fremmed gutt. Skittende lille Kristine er naken foran en fremmed gutt. Har 50 000 views. Kåte jævla skal jeg si deg, jeg vedder på, kan du se... Om det er mest gutter eller jenter som ser på denne, så kan jeg love deg at det er hvertfall ikke mange gutter som i forhold til egg-roulette-greia med Ine Underheim. Men nedover her, her har vi kleine innrømmelser og ekle utfordringer. La oss se den videoen. Hallo, alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video. Så i dag skal vi spille nøtt eller sannhet. Vi skal spille nøtt eller sannhet, jeg skal kommentere noe genialt. Er du nødt til å leke det? Jeg kan hardt vedde på at du er fra Trondheim. La oss leke en lek som er fra nå av kommet til å ta med i alle klær av episodene, hvis jeg husker det. Wow! Den heter Etterlign en setning fra bestemt YouTuber. Nå skal jeg finne en video, og så skal jeg etterligne noen setninger hun sier. Gi meg kula. Nå er jeg stygg i trynet når jeg gjorde det. Nå er jeg stygg i trynet når jeg gjorde det. Åh, hekkan. Neida, men fuck it heller. Da var den leken over. Hva synes dere er rate fra 1 til 10? På en skala fra unnen og det. Din første video. Chubby Bunny. Hallo. Så akkurat nå skal vi spille inn Chubby Bunny. La oss bare si at du brukte den mest vanlige videoen å lage som første video. Som din første video. A monkey stole my phone? Yeah, so a monkey stole my phone. Aner faen ikke, men tilbake til Bremnes. Vi må nå gå gjennom kanalen til Bremnes i et sammendrag som runder av denne episoden. Jeg sier det igjen, det var kødd alt sammen som var frekt for faen, uansett om jeg sier noe fint eller frekt. Nei, vent nå, faen meg litt her. Jeg glemte hva var 3D-brillene mine. Da kan jeg bruke de til sammendraget. Se her. Dritt thumbnails. Dritt bilder der. Så lenge det ikke er en nær bekjent eller en person som står der nær som har laget det. Da er det veldig bra faktisk. Men hvis det er du som har laget det. Fuck it all, motherfucker. Hun driver og reklamerer for sin Instagram bare for å få flere følgere. Fordi hun er oppmerksomhetssyk. Hun holder på med Photoshop på en måte som er veldig dårlig. Hun lager videoer med kjæresten sin for å få flere views. Hun lager også sminkevideoer. Eller det er faktisk ikke så mye sminkevideoer, jeg vet da faen. Men hun lager masse forskjellige videoer som er gøyale for mennesker med sosiale problemer. Neida, tulla, den må jeg bare si tulla for det der, ta dere seriøst. Hun lager alt mulig for slags videoer. Hun er sponset av et eller annet, tror jeg. Junkyard, jeg vet ikke, hun får sikkert noen jobber derfra. Hvilket nettverk er det med i KB? Hun lager videoer som er jævlig dårlige. Alt i alt, en jævlig dårlig kanal som burde stoppe med YouTube. Så lenge du ikke sier, hei hei Jonas, du er veldig kul, du får gjennom alt. Så ikke bruker hjelpen fra han her til å hacke brukeren din og ta den. Hvis dere likte denne videoen, like, favorite and subscribe, Kristine Verenne, så jeg håper ikke du tok noe seriøst. Hvem vil dere at jeg skal kle av neste gang? Grunnen til at jeg tok henne her nå var ikke fordi det var en jente og jeg ville ha oppmerksomhet fra en jente. Nei, ikke faen, det var ikke derfor. Det var fordi jeg har nesten ikke tatt noen jenter, og når det står av kler av, og så en jente etterpå, da vil faen meg folk se. Så toppen av alt, jeg får med fame av det. Topolino, get the fuck out of my face. Hvis du skal hate på det, lag en video med deg og greit, men jeg får med fame av det også. Alle dere som tror jeg er cocky, nei det er jeg ikke. Jeg er bare jævlig flink. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, jeg er så smart. Jeg er faen en skurk, som Kattekryp sier. Jeg er en skurk, og jeg er et ondt geni, som både Topolino sier og alle andre, vet du faen. Men, takk for at dere så på. Hvis dere likte like, favorite, subscribe, så snakker vi i neste video. Ha det.